kjenner at jeg litt utrent. Det var tungt oppover de bakkene. På andre siden der ser dere veiutbyggingen som vi så når vi startet ifra Hafjell. Da skal vi ta videre oppover, så har jeg endret litt på ruta. Jeg tenkte å ta en tur nedom Hunderfossen dam også. Så vi sykler videre da.